Et vennlig lite gjenhør med selveste The Monroe's Sunday People. Velkommen, velkommen i studio, Anders Strand. Tusen takk for det. Hvor var du da Monroe lå på toppen av hitlistene med denne? Ja, hvis jeg husker riktig så gikk jeg på ungdomsskolen og hørte på 10 skuddet. Ja, 10 skuddet. Og derigjennom også The Monroe's. Flott låt. Ja. Men det... Håndverk. Ja, ja. Og du jo håndverker i denne bransjen. Jeg håper å være det, ja. Hvor lenge har du vært musiker? Jeg har vært musiker litt sånn fra og til. Jeg spilte mye sånn 20 år tilbake i tid i bluesmiljøet i Oslo rundt Muddy Waters og Norsk Blues Union og de tingene der. Borte det jo. Ja, det, om ikke det er borte, så som norsk, eller Oslo Blues Club for eksempel, eksisterer jo i beste velgående fortsatt. Men akkurat det miljøet som var rundt der, hvor det på en måte avla talenter som Kristoffer Andersen, Kid Andersen, Amund Mårud, det er nok dessverre blitt litt borte. Man hadde et fast sted hvor folk møttes og brynet seg mot hverandre. Muddy Waters er borte. Muddy Waters er borte, ja. Der er det vel Crazy Butikk nå. Det noen eiendomsbesittere som ikke skjønner å ta vare på kulturmiljøer, men heller vil leie ut til klesbutikker. Penger har år, dessverre. Det skal få lov å ligge. Og gratulerer med EP, for nå, du en slags debutant. Ja, i eget navn og med egne låter, så jeg definitivt debutant fra kjellerommet. Ja. Hvem det du har spilt med før da? Jeg har spilt da i en del bluesband, blant annet, som har gjort en del på de, i de miljøene jeg snakket om tidligere. Vi ga ut en plate i 99 med Extra Jimmys, hvor jeg spiller gitar. Så har jeg spilt trommer med Drøbak Bluesband. Jeg har produsert en folkemusikkplate med fløytespiller Gry Oftedal, så jeg har gjort litt forskjellige ting da. Ja. Mesteparten av dette da vesentlig tilbake i tid, så jeg har vært i ordinær jobb. I mange, mange år. Ja, utenfor musikkbransjen. Utenfor musikkbransjen, ja. Men nå kommer altså en EP. Hva var det som gjorde at du trakk pusten og tenkte, nei, nå får jeg gjøre det? Ja, nei, det var jo egentlig at man hadde lyst. Jeg hadde lyst til å få til litt den sjangerlandskap jeg beveger meg, gjøre tekster på norsk med mitt eget muntlige språk. Det har også sittet langt inne, for du legger terskelen litt høyere når du er familiær med språket. Og så var det et par sånne budskap som jeg egentlig bare hadde lyst til å formulere på min måte. Og så har jeg nerdet mye med både gitarspill og studio og ting og sånn, så det å bare gjøre alt selv og se hva jeg kunne få ut av det har vært et ønske som har vokst frem da. Så dette har du gjort selv? Jeg har gjort alt selv, fra å snekkere skarptrommet til å mastre ting til slutt, ja. Så, tekst og melodi? Tekst og melodi, ja. Alle instrumentene? Ja. Produsert, altså selvfølgelig selv, bestemt? Ja. Hvordan det skulle bli? Ingen å rådføre deg med? Ikke noen sånn, hva synes du om dette? Og jo, jeg har litt... nok benyttet meg et par sjeler til å si at jeg er helt på ville veier, ja. Men ansvaret ligger nok primært på meg selv, ja. Det er sånn som det står helt bakerst i sånne biografier og sånn, det er takt i den og den og den og den, men det er forfatteren som er ansvarlig for det sluttproduktet. Ja, Bensin og Bål, hva slags låter, hvorfor lagde du den? Nei, Bensin og Bål er jo, jeg skal ikke sitte og forklare innholdet i alle tekstene. Nei, men det var noe Bensin som skjedde. Bensin og Bål er liksom inspirasjon og energi. Og når ting går en litt imot, så trenger man det. Og jeg synes rett og slett bare Bensin og Bål klang litt ok for å formidle det da. Dette var Bensin og Bål. Av og med Anders Strand, en mann som har hygget seg usedvanlig i studio, skjønner jeg, Anders. Hygget seg med seg selv i kjellerstudio hjemme, absolutt. Ja. For dette er fint. Ja, det... Du får egen avdeling. Prøv å ta det til, takk for det. Egen avdeling på Notodden nå, tenker jeg, med norsk bluesavdeling. Vi får se. Det er lenge siden jeg har vært på Notodden. Jeg har vært her et par ganger i spilløyet med den, men det er lenge siden nå. Er det det? Men du har ikke noe mot å dra dit igjen? Ikke noe mot å dra til Notodden, absolutt. Da har jeg en beskjed til Notodden.
sende mail til Anders og Fonto spille I hvert fall minst EP'en. Du har kanskje enda flere låter på lager, eller? Jeg har liksom åpnet en dør nå, da, så jeg har vel et par ting liggende I skuffen som jeg har tenkt å få noe ut av. Kanskje ikke så soloprosjekt som dette, da. Trekker Nei. Litt på folk man har samarbeidet med før og sånn. Du må jo ha et band, da. Du må jo ha et band. Jeg må nok ha et eller flere band. I hvert fall når du skal til Notodden neste gang, så må du ha med deg noen musikere. Man får sette sammen du noe kjenner som jo mange. Man vet funker. Du kjenner mange. Musikere? Absolutt, jeg har vært veldig heldig opp igjennom å få spilt med folk som er bra og som har valgt det som levevei, mens jeg har på en måte kjørt et sånt løp med full jobb ved siden av, og det jeg ordentlig takknemlig for, rett og slett. Men får du nå, med tanke på vanlig jobb, eller hva det heter, tid til å spille litt da? For du må jo ut med dette her, det er jo noen som har lyst til å sitte I salen og høre på dette her, vet du, Anders? Det jo litt som bensin og bål, da. På en måte du virvler opp I støv, får noe til å skje, så akkurat nå så jobber jeg bare 20%. Jeg sa opp min ordinære fulltidsjobb I våres, så tenkte jeg nå benytter jeg anledningen til å gjøre litt ting jeg har lyst til å gjøre, og så tar jeg og gjør opp status litt over jul igjen, så det greia her nå. Så du ute med gitaren da? Ja, eller jeg kjører fortsatt litt sånn dobbelt løp, da, for jeg har et bein ganske godt inn I forskningsverden også. Ja, vel. Så det tanker rundt det, og det å se om hva kan man få til på norsk ja. I den sjangeren man en gang føler seg ganske hjemme I. Da. Ja. Så, men du kan fremføre disse visene bare med gitaren din? Eller vil du ha noe med deg på... Jeg kan det, altså de andre sporene også kun akustisk gitar og vokal, ja. Som jeg ikke har tatt med hit. Men sånn som de sporene her, ville vært veldig naturlig å sette sammen et band med litt folk jeg vet ville fungere I rollen. Ja. Da gjør du det da. Skal du ha release-konsert på albumen eller på EP'en? Ja. Jeg føler at jeg burde hatt det, men jeg har ingen konkret plan. Jeg skal se litt hva som rører seg, og om det blir aktuelt å sette sammen en konstellasjon som kan gjøre de tingene. Men mens vi venter på den release-konserten, Anders, så det en låt, så har vi jo EP'en I hvert fall, fire spor. Mm. Og så kan det jo gå til at du får lyst til å lage noe mer. Det ikke utenkelig. Sannsynligvis har du laget noe mer, uten at du vil røpe hva det akkurat nå. Det skal du få lov til å slippe. Nok en dag... Mm. Et av de andre sporene på EP'en. Og den ja, det, det var en tidlig morgen du våkna og tenkte off, nok en dag. Ja, det spiller jo litt på det at vi ofte bruker nok en dag på den måten. Men nei, det en slags hyllest til hverdagslivet. Så jeg anser å ha veldig positivt budskap. Det også en hyllest til småbarnspappalivet. Men nei, så nok en dag rett og slett et forsøk på å si noe om verdien I nettopp hverdagen og nok en dag, og husk på at det den som utgjør faktisk livet. Da. Anders Strand, takk for at du kom innom studio I Flytårnet I dag. Takk for at jeg fikk komme. Nok en dag fra Anders Strand, fra en ny EP som han har sluppet. Hei, dette Jon Balke. Du hører på Ordentlig Radio. Ja, dette var Ni Liv og Anne Li I Heia. Velkommen til Flytårnet, Theo Myling. Hei, Theo. Hei, Sand. Vi på. Yes. Lufta. Ikke sant, on air. Ja, takk for sist på forrige tirsdag. Takk for sist. Da hadde vi radiokonsert. Du var første mann ut av artistene. Mm. Hvor lenge har du vært musiker og utøvende musiker nå? Det spørs hvordan man definerer det. Så jeg mener sånn, jeg har spilt musikk helt siden jeg var bitteliten 3 år. Liksom. Så spilte jeg sånn bongotrommer med pappa på gata og... Du spilte bongo-trommer med pappa på gata? Ja. Det var liksom der det startet, så hadde jeg et lite Casio-keyboard som jeg spilte på hele tiden, og spilte inn teaterforestillinger og
improviserte låter inn på kassett og... Du har alltid holdt på, altså. Ja. Men så etter hvert så fikk jeg meg sånn Dance EJ, som var sånn musikkprogram der man legger inn samples og sånn. Ja. Og så ble det Fruity Loops, og så ble det Logic, og så ble det band, og så ble det liksom utviklet seg. Ja. Ja, og nå sitter du her og har gjort flere innspillinger. Ja. Men bongo trommer med pappa, jeg er nødt til å spørre, hva spilte pappa? Han spilte også bongo trommer, vi bare jammet rytmer på gata, basically. I Oslo? I Oslo, ja, og i Fredrikstad, i Gamlebyen, der hvor besteforeldrene mine bor. Så du har spilt bongo-trommer med faren din i Gamlebyen i Fredrikstad? Ja. Med sånn lue eller sånn boks så folk kunne kaste penger opp, ja. Stemmer. Mm. Hvordan låter det med to bongo-spillere sammen? Ikke noe annet instrument? Nei, det var som regel bare liksom dunka, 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 så bare liksom improviserte vi over det, og så... Etter hvert da, når jeg var 6 år, så begynte jeg å spille fiolin også, så da pleide jeg å spille fiolin på gata, mens han kanskje spilte litt gitar og sånne ting. Ja. Så var vi mye på sånn One from the Heart, eller hva det het. Et eller annet sånt. Det var, som var sånn jam nights. I Oslo? Mm, i Oslo. Så du ble trukket tidlig inn i det musikalske av faren din? Mm. Han... Er musiker? Han dro meg veldig inn i det. Han jobber vel på sånn mental sykehus og gjør mer sånne ting sånn, som jobb, men han er veldig glad i musikk og har vist meg masse kjempe rar musikk, helt siden jeg var bitteliten. Hva er det som er rar musikk? Typ band sånn som Legendary Pink Dots, eller Psychic TV, Current 93. Musikk som jeg bare aldri hadde hørt ellers. Med mindre han hadde vært faren min, på en måte. Du hadde flaks med far, altså. Ja, absolutt. Ja, det er jo et lotteri, og hvem man får som far og mor, men spiller dere sammen ennå? Vi har ikke spilt så mye sammen, men vi viser hverandre fortsatt veldig mye musikk, da. Mm. Mm. Og spør du han hvordan det låter når du har laget ferdig en låt, eller? Ja. Så får du noen synspunkter? Jeg pleier alltid å vise til han ganske tydelig, faktisk, ja. Hva har han sagt om Still So Close, som vi skal høre nå? Den, han er glad i den. Liker veldig godt melodien i refrengen. Jeg synes den minner litt som sånn, nesten som en sånn klassisk låt. Det synes jeg var liksom en kult, kult standpunkt, egentlig. Som jeg ikke hadde tenkt over selv. Still So Close. Still So Close med Theo Myhling, som har gått alle trappene opp i 5. etasje for å besøke oss i flytårnet på Fornebu, og har fått tilbake pusten. Blir det noen konserter med musikken din da, Theo? Ja, vet du hva? Det blir faktisk en release-konsert for denne låta som vi nettopp hørte, på fredag. Hvor enn da? På Gamla. Gamla bar i Oslo. Ja. Så da er det en som heter Sassinia, som er en veldig kul artist, som spiller først klokka 21, og så går jeg på 22. Og skal spille mer enn den ene? Ja, jeg skal spille full konsert med fullt band, kjempeflinke musikere, og vi har øvd, og det blir kjempegøy. Har du øvd også? Vi har faktisk øvd, altså. Ja. Men hvor stort band er det du har med deg da? For du opptrer også alene, eller alene med gitarrist, eller... Jeg pleier å, ja, som regel så har det vært meg og Håvard Haugland, og et back and track. For det er vanskelig å alltid liksom få med hele bandet. Men nå blir det fullt band, så nå blir det meg og Håvard Haugland på gitar, og en som heter Espen Bakke på bass, Johan Bakken på keys, og Marion Troan Hansen på trommer. Og du synger? Jeg synger. Og spiller litt keys også. Jeg har litt sånn samples også i Logic. Ja, for å krydre det hele. Krydre det hele, ja. Men dette er jo ikke den første låta du utgir. Neida, det er det ikke. Du har holdt på som utøvende eller artist på strømmetjenester lenge, eller? Altså, det prosjektet her er ikke så gammelt. Det er egentlig ganske nytt, men før det så spilte jeg et band som heter Teddy and the Love Gang. Så, som var en trio. Det var liksom... meg på keys og vokal, basically samme greie som nå, og så var det en gitarrist som heter Erlend Kartvedt, og en bassist som heter Trym Siversen, og vi ja, var en trio, og så lagde jeg backing tracks der også, så vi hadde ingen trommis, vi hadde bare backing tracks som trommer.
Du har ikke noe alternativ til å lage musikk I livet ditt? Hva sa du? Du skal ikke ha noe... Du skal ikke begynne å jobbe I butikk eller noe sånt. Du skal du holde på med musikk på hele tid. Ja, sånn ja. Altså, jeg gjør litt på siden nå. Åh. Men det går absolutt mot bare musikk som... Levebrød, hvis det det man sier det kan man kan si det ja. Men om man lykkes med det, det noe helt annet Ja, Nei, bare, det det går mot Jobber mot No Link, det en gammel låt, da, eller? Ja, den ute da ja. Jeg lagde den for cirka, ja, jeg tror det var 2018-ish Så lagde jeg den Da hørtes den ganske annerledes ut og hadde litt annen tekst Men det var egentlig en ganske mørk periode, så det kom litt ut av den perioden, på en måte. Og så jeg veldig glad I et spill som heter Zelda, Legend of Zelda. Og han, lille gutten som heter Link, som, liksom du, som du spiller som, oh. han han løper rundt og liksom slåss med monster og slays the dragon og alt sånt. Og han har med en liten alv som guider han gjennom eventyret. Så tenkte jeg sånn, uten den alven, så vet han egentlig ikke hvor han skal, ikke sant? Han på en måte sikkert en helt fortsatt, men han har ingen guidance. Han kan ikke forskjellen på opp og ned. Og det var liksom det jeg følte meg. Jeg følte meg som at jeg ikke visste hvor jeg skulle og hva som var meningen lenger, på en måte. Så jeg følte at jeg hadde mistet den alven. Så da tenkte jeg liksom, det var liksom kult ordspill, at du har no link. Det no link I livet. Og han hadde på en måte mistet seg selv. Han hadde mistet link, hvis det mening. I spillet, ja. Ja. Det gir absolutt mening Theo, takk for at du kom inn også. Takk The drama of a dying world Has been turned into a soap opera Dette var No Link det med Theo Mylling Vi sender fra flytårnet vårt Et program som heter Lytt på nytt Her på Ordentlig Radio Det betyr at vi har for det første utelukkende interessante gjester som ute med helt ny musikk. Velkommen Midnight Rose. Takk, takk. Takk. Og for anledningen så det altså Hege Roger og Ole Petter. Hege, et helt nytt band, men dere ikke nye, og da tenker jeg ikke på alder, dere ikke nye I musikalsk sammenheng. Nei, det vi ikke. Du jo en etablert og kjent... Sanger og låtskriver Ja, det var hyggelig Jeg har I hvert fall skrevet litt I noen år Ja, turnert, ja. Gjort konserter ja. Ja Og de du har med deg, hva med dem? De har også en ganske lang fartstid I musikk De har veldig lang fartstid Og har ikke gjort noe annet Nei Jeg har gjort masse annet Har du det da? Ja, det har jeg, alltid Ole Petter ja, Hvor lang fartstid I norsk musikkliv? Jeg fant ut her for noen uker siden at jeg levde av å spille trommer I 40 år Wow Det lenge Det veldig lenge ja. No, Alt for lenge kanskje? Nei, det jeg ikke sikker på Du har vel begynt å få tak på stikkene Ja, det hjelper da ja. Roger, hvor lenge har du spilt piano og beriket kulturlivet? Altid spilt piano Jeg har hatt det som levebrød til sånn midt på 90-tallet Egentlig da Ja, da jobbet jeg avis frem til det, og så ble det deltid, og så ble det heltid musikk. Men hvorfor ble det nå da, med all denne erfaringen, akkurat Midnight Rose bandet? Vet du hva, da vil jeg svare først, jeg tror. Ja, du svarer først. For jeg jo dame og snakker mye, ja, så hvis vi svarer først. Neida. Vet du hva, jeg har hatt en drøm om å ha et litt sånn låtskriverprosjekt med flere da. Og I Østfold har jeg ikke funnet det. Jeg har vært alltid alene når jeg skriver musikk. Og det å finne noen som dyktige, som har lyst til å leke sammen med meg, det trengte jeg. Så derfor ble det Midnight Rose. Med egentlig fire venner som jeg har kjent veldig lenge. Alle skriver. Det visste jeg egentlig ikke engang. Så det så gøy. Jeg har aldri hatt så gøy. Jeg startet jo med sånne låtskriver-klinge nærmest, og så... Vi skulle komme sammen og skrive litt, og så syntes vi det her ble så fint. Og vi var en gjeng som tilfeldigvis
spilte hver vår instrumenter på en måte. Så det, passet så, så, ja, så tenkte vi, yes, vi har et band. Det må vi kalle noe. Og så, ja, det der det står. Ja, og så har vi studio, og vi har liksom alle mulighetene til å gjøre det da. Det koster oss ikke noe annet enn tida, ikke sant? Og så synes vi det gøy, først og fremst. Det en utrolig gøy prosess å gå i studio med nesten null og komme ut igjen med magi. Så dere har ikke noen ferdige låter før dere går i studio? Nei, dere jobber jo i deres eget. Vi kommer kanskje inn med noen har med et vers eller et refreng eller en groove eller et riff eller litt sånn. Så, eller en ferdig låt, ofte. Og så jobber vi det ut. Og instrumenterer og arrer og sjekker tonarter og tempo og groove og spiller inn i eget studio. Hvordan er den kunstneriske prosessen, diskusjonen om hvilken løsning som den korrekte? Det blir jo ofte at en av oss har en skisse, og så blir den på en måte videreutviklet. Og så de andre enige i det? Ja, og så sier andre, alle sier ja, så har vi en låt. Som tør ikke noe annet. Neida, det er jo en kreativ prosess, det er det som fint med den gjengen her. Alle er ikke jobber kreativt med hver sin utgangspunkt på en måte. Og det blir nok smeltedigel som blir låter ut av. Så dere startet egentlig bare for at dere hadde lyst til å lage låter, oppdaget at dere hadde vært deres instrument, det passet til å lage. Hvem var det som fant på navnet? Oi. Midnight Rose, altså å lage bandnavn er jo noe av det vanskeligste man gjør. Det var jeg som fant på, tror jeg. Vi var ute til noe som klinger bra, uten at det nødvendigvis må bety så veldig mye, men vi synes det klinger bra. Og så tror jeg kom inn med en sang som heter Roses, Roses. Ja, så var det litt sånn der blomst. Ja. Ja. Og så begynner jeg da med mitt hode og tenker at det er jo også et lite symbol på roser som, de gir seg jo ikke. Rosebuskene, de dør, og så lever de videre også. Så er jeg jo en voksen dame nå. Så det er et fint navn da. Ja, så er det litt feminint, og vi har en kvinnelig frontfigur. Og... Ja. Resten er, hvor mange er det da? Fire? Fem. Fem. Fire herrer i sin beste alder og en rose. Dag Anders, jeg må si det, Dag Anders Sandell på bass, Eivind Ystrøm Petersen på gitar. Dem to er jo helt fantastiske musikere. Og jeg visste ikke at Eivind kunne skrive så mye fint, så det er så mange overraskelser da, som bare kommer, som gir det bandet her så dybde, vil jeg si. Og vi har det veldig gøy. Hvem har skrevet, dere har ute en låt, Shine. Hvem har skrevet den? Hvem hadde initiativet, er det vel riktig å si da? Roger? Ja, det er helt... Altså, jeg har skrevet melodien, eller utgangspunktet til melodien. Og så har vi som formann liksom, lagt inn en bro, som det heter. Det kommer jo ideer. Men den var litt rar, den Shine, fordi at vi hadde bestemt at vi skulle samles for første gang og se på noen låter. Og da tenkte jeg, da må jeg jo ha et eller annet å komme med, så ikke vi blir sittende der og... Du stort ikke på de andre? Jo, men i hvert fall jeg må ha mitt bidrag, tenkte jeg da. Så den låten skrev jeg faktisk fra jeg satt meg i bilen hjemme på Begby til jeg var nede i studio. Det er 12 minutters kjøretid. Så den bare datt ned i hodet faktisk. Så det var utgangspunktet til den låten. Ja, du syntes at du måtte ha med noe når vi først møttes. Ja, så da måtte jeg bråskrive noe. Og så ble den faktisk veldig fin. Første singer. Veldig fin. Så fikk jeg tekst i det med en gang jeg hørte egentlig refrenget ditt. Ja. Ja, så da ble den fort ferdig. Lekker låt fra Midnight Rose, som er et... hvor gammelt er det bandet, Hege? Da må jeg tenke her, da. Det går så fort, og da er det fem... Et par måneder? Jeg håper det er fem måneder, men det er det jo ikke. Jo, som på... Men vi pratet om det for fem måneder siden. Men vi har jobbet i et par måneder i studio, og skrevet en del, da. Men hva skjer videre nå? Har dere skrevet mer? Sannsynligvis er svaret på det ja. Det er ingen stopp. Det bare renner ut, Roger. Vi prøver å gjøre en oppsummering på vei hit, og vi har et album, egentlig. Vi har skisser snart, på... Snart, Bare med gjøres ferdig og spilles inn og arres, men låtene ligger nok der, ja. Hvor lang tid tar det å gjøre ferdig
Vi har snakket om at vi har laget oss selv en sånn deadline på vi bør slippe et album til våren, har vi tenkt. Med kanskje et par singler først. Ja. Mm. Ikke en EP eller sånn. Nei, album. Nice. 10 låter. Album. 10 låter kommer 10, på våren. Ja. Mm. Det planen. Og da skal dere begynne å turnere, eller gjør dere konserter allerede? Nei, vi gjør ikke det. At vi håper kanskje noen festivaljobber til sommeren, eller? Ja. Vi tror at vi har liksom god tid, vi. Så vi stresser ikke med det, egentlig, og tar den tiden det tar. Hvis vi får noen... Jeg synes det moro å ha masse bra sanger først, ja. Ja, ikke sant? Og så kanskje det blir festivaljobber neste år. Ja, det er ikke fullt. Mm. Ja, ha et godt repertoar først. Mm. Men dere jo ganske travle på hverdags kant også. Hege, du har jo dine konserter, spiller vel fortsatt flygel og synger for et publikum? Ja, da, jeg er litt potet, så jeg gjør veldig mye forskjellig. Så jeg, jo eldre jeg blir, jo fortere går det, synes jeg. Men det prosjektet her, det skal jeg ha mye tid til. For det gir så mye næring til alt annet også. Da. Så da må gutta bare... Så vi må bare sette tid i kalenderen. Mm. Ellers så går jo bare uka. Og Ole Petter, hvor mange steder er trommene dine for tiden? Mange. I fjernsyn? Det er ganske mange. Ikke så mye TV nå, egentlig. Ingrid Bjørnholm? Nei, hun reiser litt med Øystein Sunde nå. Du har fått avlasting der? Ja, jeg har fått avlasting av Vika. Nei, det er overalt og forskjellige steder, altså. Ja. Det er jo freelance, så det blir liksom mye forskjellig man må gjøre. Roger sitter vel da som alltid mer eller mindre fast på en scene i Båthusteatret eller andre steder og spiller i orkester på teaterforestillinger? Ja, jeg jo freelance-musiker og gjør veldig mye rart sånn imellom, men store greia mi er jo Fredrikstad-guttene. Og den største av de prosjektene deres er noe som heter Båthusrevyen i Fredrikstad. Der er jeg altså musiker og er med som produsent. Og snart klar for Juno julegreier også, sikkert. Jep, det blir i gamle byen i Fredrikstad. Så Midnight Rose skal da få plass i tillegg til alt dette? Mm. Absolutt. Absolutt. Og til våren blir det release-konsert og turné da, med når albumet klart? Det får tiden vise. Ja. Vi skal ha låter og album. Først, og så tar vi det derfra. Mm. Fest skal det bli. Fest skal det bli. Ja, hva skal det bli? Fest. Fest. Ja, når albumen er ferdig, ja. Da ja. Blir du invitert til Gamlebyen. Ja. Det er kanskje ikke en konsert, men fest. Ja. Eller releasefest. Festkonsert. Privat. Det er noe som heter det, festkonsert. Festkonsert, ja. Ok, da venter vi på invitasjon til festkonsert. Mm. Ja. Og siden det bare en single ute, så tyr jeg til Roger Amundsens Dine drømmer. Du har blitt soloartist, du og Roger. Jep, jeg har... stor solokarriere. Det står av en låt. Ja, du... Men jeg sier at den tiden... Den er veldig fin, da. Ja, ja veldig fin. Her, men, jo, takk. Altså, her snakker vi... Det er et overskuddsprosjekt. De 10 siste årene har jeg sagt at i løpet av dette året så kommer et album fra meg. Har du sagt det i så mange år, ja? Ja. Ikke veldig høyt, men litt høyt. Ja. til det nærmeste. Du får ta deg litt flere bilturer som varer i 12 minutter. Ja, ja ikke sant, ja. Så har du fort vekk et album. Kjører litt for lite bil, altså. Ja, kjører for lite bil. Men det hjelper å være flere, Roger. Ja, det hjelper å være, ja. Nå kommer det et album snart. Ja, ikke sant, det er det prosjektet, det skal vi i hvert fall få i havn. Ja. Roger, Hege, Ole Petter, Midnight Rose, takk for at dere kom inn om i flytårnet. Veldig hyggelig. Tusen takk. Takk. Her dine drømmer. Det var Roger Amundsens Dine drømmer. Velkommen, Margot. Tusen hjertelig. Gratulerer med single. Ja, takk. Som ikke er kommet enda. Som ikke er kommet enda, nei. Dette er akkurat, vi har akkurat besøkt av, som du har hilst på, folket i Midnight Rose, mm-hmm. ute med en single, og så kommer du med en single, og den ikke er ute enda. Nei, kom på fredag. Men hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Lofoten, Gimsøya, heter øya herfra. Og så? Nei, nå bor jeg i Oslo, ja. Men musikalsk, hvor kommer du fra da? Musikalsk, hvor kommer jeg fra da? Når begynte det? Det begynte vel i korps. Det var ikke så mye annet å gjøre egentlig på den øya jeg kommer fra. Klager du også nå? Nei. Jeg veldig glad for at jeg startet korps. Det kunne jo ikke vært noe korps der. Sant? Ja. Hva skulle man gjort da? Nei. Hva spilte du da? Jeg spilte kornett.
Oh, ja. Så var der alt startet. Og da fikk du interesse for musikk? Jeg tror nok musikkinteressen alltid har vært der, siden alle hjemme er veldig glad i musikk. Men for meg så startet det veldig ordentlig da. Og da begynte du å gjøre annet enn å spille kornett kanskje også? Ja, jeg holdt på med kornett en stund. Jeg var 6 år når jeg startet, og så ble det piano. Og så begynte jeg å spille noe som heter brassband. Så litt mer sånn profesjonelt, men det amatør også. Og så begynte jeg å synge. Og så fant jeg ut at det her, oi, kanskje det her egentlig jeg ville holde på med. Sang du med brassband også? Nei, nei, det gjorde jeg ikke. Men det kunne jo vært kult å gjøre. Det, ja, jeg gjorde det senere. Ja. Men da i startfasen så gjorde jeg jo ikke det. Nei, så jeg har fått mulighet til det. Satt du i blåserekka der? Satt jeg i blåserekka. Med kornetten? Med kornetten, helt riktig. Eller gikk du over til trompet? Nei. Ja, jeg spilte trompet et par ganger, men det ikke min favoritt personlig. Åh, du vil heller spille kornett? Ja, jeg synes det finere lyd. Jaha, er det det? Ja, ja, synes det. Ja. B-kornett eller S-kornett? Eller? B. Det er ikke så mange S-kornetter igjen, tror jeg, egentlig. Nei, og det er jo så mange av de i et korps heller, sånn, de, det er jo bare en som spiller S-kornett i et brassband. Åja, er det kvoten? Ja, det er kvoten. Så begynte du å skrive låter da, eller? Ja, det begynte mye senere. Jeg tror jeg var nesten, jeg har prøvd litt selv, men sånn litt mer seriøs var vel 18-19, tror jeg. Ja. Ja. Ja, og så tok jeg, når jeg begynte på Limpi for 2 år siden, tror jeg nå, da ble det jo låtskriving hver eneste dag i et helt år. Limpi? Limpi. Som er forkortelse for? Lillehammer Institute of Music Production. Åja, for det noe som heter Liverpool Institute of... Ja, det er... Det er noe LIPA, det. Ja, LIPA, riktig. Så du dro til Lillehammer for å utvikle deg som... Artist og låtskriver. Hva lærer man der på det studiet? Man lærer veldig mye. Det første du som møter deg er... Det er jo Amund, han som styrer og holder, er der hver dag, og så blir vi satt inn i sessions, treffer alle sammen, og får vi oppgaver og lærer oss å skrive. Hva slags oppgaver da? Nei, det kommer mentorer hver uke, og så gir de oss en oppgave på hvordan vi skal lage en låt for denne uka. For det, ja. Men er det låtskriving hele tiden? Ja. Hele året, hele studiet? Ja, ja. Så du måtte skrive en låt i første time på ... Ja, eller vi skrev, fikk i starten, så var det sånn at du skrev en låt en uke. Ok. Ja, og så kom det plutselig at du måtte lage 2 låter en uke, 3 låter, plutselig så måtte du lage 1 låt. Hver dag. Vi startet liksom på 1 låt hver uke, og så bygde vi oppover. Er ikke det bare 1 låt på en uke? Det er ikke alle som synes det er nok tid. Nei, og så er det jo med produksjon også, og de produsentene fikk jo kjørt seg, tror jeg nok. Ja. Så det var mye arbeid. Men greide du det da, følge opp dette? Ja, det gikk jo bra. Man trodde ikke i starten at det skulle gå. Jeg tror jeg husker når de sa at en låt på en uke, så fikk alle panikk. Ja. Hvordan skal vi klare det her? Ja, men vi fikk det til. Jobbet mye da. Du hadde ikke lurt med deg en låt hjemmefra? Jeg skulle ha gjort det. Nei, jeg tror ikke det er noe det er bedre å gjøre det på skolen sånn som det er ment å være. Ja, ja, ja. Uten jukselapp hjemmefra? Uten jukselapp, ja. Ja, det ble ikke noe jukselapp, nei. Men fikk det til. Og så 2 låter, og så 3 låter på en uke, så du skrev ganske mange låter da i løpet av den skoletiden. Jeg tror jeg sitter igjen med... Litt over 70 låter fra det året. 70? Ja, for meg. Umenneskelige krav fra den skolen? Ja, det er noen som er til og med mer enn meg, så ja. Hvor mange av de 70, Margot, synes du da fortsatt holder mål? Oi, oi, oi. Jeg vil si starten, så de som har laget i starten er ikke... Jeg tror jeg ikke holder mål i dag. Men jeg oppdager jo litt sent i... I tida på Limpi at jeg hadde lyst til å skrive på norsk, at det var noe jeg hadde lyst til å prøve. For tidligere skrev jeg på engelsk. Så de siste månedene da, det er da jeg kanskje laget de låtene som jeg er mest glad i nå i hvert fall. Det betyr jo at skolen fungerte da. Altså den lærte deg å skrive. Ja, og finne deg selv. Og, og så tenkte du at du vil velge et språk som flere skjønner. Og som ikke så mange gjør. Det er ikke så mange som skriver. På norsk. Ja. Nei. På dialekt? Ja, på dialekt.
Hjerteløs er dialekt. Det er hjerteløs, ja. Ja, jeg vet ikke hva han eller hun heter som du har skrevet om her, men... Men dette er I hvert fall den første singelen. Den ikke ute enda, så dette ganske stilig. Vi kan spille nå da. Ja. Må vi følge nøye med. Ja. Du hjerteløs. Mm-hmm. Ja. Du ser jo ikke sånn ut. Jeg ser ikke sånn ut. Nei, men det var kanskje ikke et selvportrett dette her. Nei. Det man møter jo så mye folk. Det sant, ja. Men ja, den handler jo om når man når man I forhold og noen ikke gir det man vil ha, så kanskje man blir litt sur og litt irritert, ja. Men hva det som setter I gang at du lager en låt, eller kanskje helst en tekst da, for dette teksten her betyr jo noe for deg. Mm. Det veldig forskjellig fra gang til gang. Noen ganger så har jeg noe på telefon, eller så I en studio-session, og så snakker vi om ting, og så blir det bare, blir man inspirert, og da... Ja, det dukker jo ikke bare opp på telefonen din, det jo fordi du noterer noe på telefonen da. Ja, jeg skriver ned I notatene mine. Du ser noe? Ja, ja det, eller hvis jeg har en samtale med noen, eller blir inspirert. Ingen kan være trygg når de snakker med deg, Mario. De kan havne på... Havne på en strømmetjeneste. Ja, det kan han. Vær forsiktig. Nei, men det altså, sanger handler jo ofte om mellommenneskelige relasjoner. Det sant. Herlig sant. Og så kommer det nye folk hele tiden som finner nye vinklinger, og det det som jo spennende med musikken. Mm. Det var den ene singelen som ikke engang ute, kom på fredag, sammen med en haug med andre singler. Ja, kommer singler også, eller flere singler etter hvert. I oktober kommer den til. Har du spilt inn? Den ferdig. Så det betyr to innspilt, eller enda flere, kanskje? Alle innspilt, det bare... Alle? Hva betyr det? Altså, det ene som mangler på, det mixing og mastering. Snakker vi om da, for å få ferdig en EP? EP, ja. Som kommer I november. Ok, det blir jo en flott vinter for deg da. Ja, det blir spennende. Og da blir det release-konsert? Ja, når EP'en kommer ut, så må man jo få til noe, tenker jeg. Kan du gjøre det? Man, eller det bandet som var her I sted, Midnight Row, snakket om en festkonsert når de skulle ha albumet. Ja. Men ja, nei, men du har jo lyst til å opptre for et publikum. Jeg har veldig lyst til å opptre for et publikum. Jeg veldig mye I studio og vil heller også, eller jeg vil ta med musikken ut av studioet også, og se hva folk synes. Hva gjør du da med et band, eller? Hva gjør man med et band? Ja, da må man finne trenger du et band? Ja, jeg trenger et band. Det et godt spørsmål. Jeg trenger et band. Jeg har noen musikere som jeg kjenner, men jeg har ikke ordnet et ordentlig band enda. Nei, men det haster jo ikke I løpet av dagen, men... Det ordnet seg, tror jeg nok. Det bør være klart I november, kanskje? Det burde kanskje det. Da kan du jo synge flere av låtene dine også. Da tar vi alle. Alle 70? Nei, det blir litt mye. Det blir lang konsert. Det blir lang festival I så fall. Ja, det hadde vært en... Jeg tror du hadde aspirert til en Guinness rekordbok. Margot synger alle sangene hun har skrevet. Stakkars de. Non-stop. Det tror jeg blir slitsomt. Men du skal gjøre konserter, og du skriver fortsatt sikkert. Ja, alltid. Når skriver du da? Våkner du om natten? Det opp tidlig om morgenen? På T-banen, på do, ja, overalt. Hvor du får være I fred, skjønner jeg. Ja, enten det noe på do eller I T-banen. Nei, det har hendt faktisk på konserter også. Jeg begynner å ta frem telefonen og bare skrive ned fort. Ikke fortell hvilke artister som stod på scenen når du heller ville sitte I salen og skrive låter. Jeg kan ikke ha vært så inspirerende. Eller kanskje det var inspirerende. Det veldig inspirerende, det. Ja. Mm, det og du tenker, det var en god idé. Jeg kan lage min egen variasjon på akkurat det temaet. Akkurat. Ja, nei, men Margot, det blir jo spennende å følge deg videre. Mm. Og så pleier vi jo, når vi har gjest, å spille to låter. Mm. Det blir vanskelig, fordi du har bare en ute, som ikke ute eller egentlig, eller vi kunne jo tatt den en gang til, men du vil at vi skal spille en som har inspirert deg, og det Ingen bryr seg. Heter låta? Ja, Nattnegl. Hva det med den som har rørt deg? Jeg vet ikke, det bare, jeg synes det så utrolig kult skrevet, og det norsk, og det fresh, jeg synes det veldig, veldig fint, jeg vet ikke. Men det teksten her også som appellerer teksten til deg. Teksten appellerer veldig, og soundet alt. Mm. Margot, takk for besøket. Tusen hjertelig. Husk å skrive gjestebok. Ja.
Det ska jag göra. Fucked up. Men jag har varit där för. Det var Sønnavind med en låt som heter En neve med sand. Velkommen Håkon Ellingsen. Tusen takk. Mm. Hvordan, ja, hvor vi nå I karrieren, holdt jeg på å si? Du ute med ny musikk da. Det jo derfor ja, du her I dag. Ja, det kommer en ny plate nå på fredag som heter Cloudberry Wine. Og da snakker når du sier plate, så betyr det et album? Det betyr både LP og alle sånne streaming-muligheter egentlig. Ja. LP-plate. Ikke CD, men LP. Ja. Long playing. Long playing. Så da har jo da CD-en bare vært et sånt lite sidespor, for nå vinylen har gjenerobret markedet. Det noen som mener at den på vei tilbake igjen, da, CD-en, men... Ja, det ikke helt sikkert, fordi at... Jeg vet ikke, det kanskje ikke alle som har kjøpt seg platespillere og nostalgiske. Nei, det jo en liten prosent, det, det det. Men... Men hvilket nummer I rekken dette albumet? Jeg begynner å komme litt ut av tellingen, det jo, sier jo litt, men... Det ikke noe rart jeg ikke har oversikt. Jeg mener det tiende soloplate, og så har jeg jo holdt på med When og Last James og sånne type ting før da. Mm. Men Last James eksisterer enda? Nei, nei, det gjør det egentlig ikke, altså, men det ble nyutgitt nå på, via det der norske albumklassikere. Åja, det som han... Det kom på vinyl. Christer Falk dro I gang. Mm, ja. Men dere spiller ikke noe mer? Nei, det gjør vi ikke. Det lenge siden. Hva var det for noe med James Last da? Det var ikke jeg som fant på den navnet, men det var vel bare en sånn ironisk greie på å snu den litt, liksom. Ja. Det var jo noe... Jeg tror han, James Last, orkesterlederen, han har produsert millioner av album som bare sklei ut hver uke, tror jeg. Når jeg var barn, jeg lette I platesamlingene til foreldrene til venner og sånn, så var det liksom James Lasten. Ja, volym 240, liksom. Ja, et eller annet sånt, ja. Ja. Så det, når det hadde kommet 10-12 hitlåter, så lagde han orkesterversjoner. Stemmer, og, ja, ikke sant. Det var enormt mye. Men nå skal vi snakke om Cloudberry Wine, ja, som det titelen på albumet. Det det. Multevin. Ja, hvorfor det det man tror? Det var kanskje en måte å fortelle at musikken kommer fra Skandinavia, at det liksom den nordlige del, fordi det jo multe her og sånn. Det var kanskje en måte å si det på. Så hadde jeg en låta som heter Cloudberry Wine, da, hvor jeg... Hvor denne multivinen skal fungere som en slags trøst for en, eller annen, for en person som ikke har det så bra. Ja, men, du drikker ikke mye multivin. Nei, det har jeg faktisk aldri gjort. Altså. men jeg liker klangen av ja. Ordet fint, Cloudberry. Og så det noe med multer for min del. Det nytter jo ikke å få svar hvis du spør noen som plukker mye multer. Mm. Hvor det dere gjør det? Nei, det skjønner du. Det, ja. Så det jo en sånn form for mystikk også over Cloudberries. Ja, det kan du si. Det har jeg ikke tenkt på at det litt sånn... Sjelden vare på en måte. Ja, litt sånn folk holder det for seg selv. Ja. Man må skygge mennesker med bærespann ute I naturen for å få det. Ja, men det fint. Men der kan du se, det sånn musikk Altså, du tenker på en ting. Når jeg hører det, så har jeg mine, har jeg mine private assosiasjoner. Mm. Og dermed så får jo musikken et mye, mye videre spenn. Ikke sant? Man... Du har vært I Fredrikstad spilt inn? Ja, det der jeg reiser nå for tiden. Jeg reiser til Gamlebyen til Kyrre Fritzner. Og så jobber vi to sammen for det meste. Og så har vi også trukket inn Lars Lundevall fra Lillos, til Lillos. Og Jørn Kristensen, som jo har vært med på alt mulig rart I sikkert 40 år eller noe sånt. Ja. Så det kjempefint med... Jørn også Fredrikstad gutt. Ja, han det altså. Litt ned Kråkerøy. Eller, ja, jeg ikke så langt fra Fredrikstad. Nei, nå det vel en del av kommunen, sånn formelt. Ja. Så hva det? Altså, Kyrre Fritzner har jo... han har jobbet med alle. Han har I grunn det, altså. Alt fra Jan Eggum til Sissi Cowboys og Hanne Krog, tror jeg. Det Lillo selvfølgelig. Det Lillo selvfølgelig, ja. Masse. Mm.
Og der du I trygge hender? Ja, han veldig allsidig, og vi har en veldig bra kjemi. Der hvor jeg kanskje vil gjøre litt for mye, så tar han og roler ned og god på less is more, for å si det sånn. Så vi utfyller hverandre bra. Mm. Men dette jo en helt avgjørende prosess for en låtskriver Absolutt. Som kommer I studio mm. og har en produsent som vil ditt beste. Det har alt å si, vil jeg si. Altså. Hvis ikke kjemien der, så den ofte ikke der. Jeg leser nå mellom linjene på det du sier, at du ikke produserer selv. Nei, det tar jeg ikke sjansen på, tror jeg. Nei. Eller jeg har prøvd å gjøre det en gang, og det synes jeg egentlig ikke gikk så bra. Nei. Det fint å få en second opinion. Absolutt. Mm. Kyrre mannen. Ja. Cloudberry Wine, kan ja. Vi høre på? Det den ikke ute enda, jo. Fredag kommer den. Men kommer ikke før? Ikke tittes på? Da har du ikke sluppet noen singler eller noe? Nei, vi har ikke gjort det enda. Det kom en single I april, men det en annen låt da, som... Ja. Okay. Som ikke på plata. Ja, for sånn var det I gamle dager. Ja, det var litt sånn gamle dager ja. Da lagde man singler Og så plutselig kom det et album Og det hadde ikke nødvendigvis noe med hverandre å gjøre sant, ja. Og så når det hadde vært nok singler Så kom det et album som het Singler fra 1969 til 1973 Stemmer det ja. Men nå bruker man det som et innsalg På et album ja. Ikke du gjør ikke det, vet du, Håkon Så du slipper albumet nå Og vi skal høre på titelsporet først nå Cloudberry Wine Dette var titelsporet Fra det kommende albumet til Håkon Ellingsen Cloudberry Wine heter album. Og det heter en låt av Håkon? Det litt feil, men altså, platen heter Cloudberry Tales, og så låta heter Cloudberry Wine. Men, Tales, ja. Tales, ja. Liksom. Ja, fortellinger fra det hemmelige stedet hvor man kan plakke multer. Et eller annet sånt. Vet du ikke helt. Selv vil. Du, noen hevder at det har vært to trøblete år, ja. Hvor mange har sittet og skrevet mye. Gjelder det deg også? Det stemmer litt, ja. Det stemmer litt fordi jeg fikk jo så mye tid også, så jeg begynte å rote opp gamle kassetter og sånn, som jeg hadde liggende I en gammel kiste, så den kommende låta etterpå bokstavelig talt kassetter I kiste? Ja, rett og slett I en gammel kiste, ja. så jeg dro frem en gammel kassettspiller og fikk hørt igjennom ting, og så var det jo låter jeg synes var fine, da, så... Har jeg gått noen nye runder med teksten og fikset på ting og Det også helt nytt material her altså. Så fått mye tid til å jobbe også med sånn hjemmestudio Porta studio Men det spennende å høre en ting som du har lagt for mange, mange år siden Ja, veldig rart Sånn type 90-tallet liksom Kan være en blanding av å sitte helt alene og rødme over det du lagde Og Ja. Og samtidig kanskje plutselig tenker jeg, wow, det var jo mye bedre enn jeg kunne huske. Ja, jeg synes på en måte melodiene var jeg liksom overrasket over hvor bra, altså tekstene var kanskje litt mer rødming, men her må det fikses litt. Jo, ja. Men det ikke så unaturlig, tror jeg, for at som tekstforfatter så utvikler man seg jo voldsomt, jo mer du skriver, jo bedre blir man på tekst. Men en god melodi det, kan nok unnfanges ganske tidlig i... Ja, det tror jeg på en måte. Allerede, jeg synes egentlig når jeg hører på ting jeg lagde når jeg var ungdom og sånn, at liksom den meloditeften, den kan man ha ganske tidlig ja. På en måte. Ja. Hvor mange år har du holdt på? Lage plater? Ja, eller lage musikk? Det begynte jeg med når jeg var barn og tenåring, altså. Jeg husker jeg lagde sånne kassetter hvor jeg liksom lot som det var plater, ikke sant? Ja. så det begynte jeg med når jeg var 12, ja. Mm. Og det en stund siden? Det veldig lenge siden, ja. Mener jeg? Ja. ja, jeg vet ikke hvor lenge det siden. Jo da, det lenge nok. Du en voksen mann. Ja, det det. Men det betyr at du har holdt på med dette hele livet. Jeg har I grunnen det, altså. Jeg har alltid vært veldig glad I musikk, rett og slett. Det, Hva dette bildet på coveret som jeg så I en pressemelding her?
Det er kona mi som har laget cover, Henriette Nilsson. Det er rett og slett et kinaskap vi har hjemme, som hun har tatt bilde av, et utsnitt av det skapet. Så det gir jo også litt sånn, det er jo sikkert 100 år gammelt det skapet, så det gir jo også litt sånn mystikk da. Kinaskap? Gammelt kinaskap, ja. Ja. Et skap fra Kina? Eller er det, ja, laget av kinesere fra Kina. Men det er ikke sånn kinaskap i betydningen. Her er det noen rare hemmelige rom og noen triks. Ikke, nei, det er ganske sånn et vanlig skap. Et skap, ja, men sånn dekorert, men fint, sånn dekorert av, ja. Så klart. Det er litt sånn, alright. Så det ble coveret? Vi har ofte litt sånn med platecover at vi liksom, først så kikker vi på noen bilder som kanskje har tatt langt bort et sted eller noe sånt, og så ender vi opp til slutt hjemme, enten vi tar bilder av et tapet eller et eller annet. Ja. Ja. Hvilke instrumenter er du benytter av på disse låtene? Jeg fikk jo litt sånn dilla på sånne etniske instrumenter, altså jeg har med en syrisk ot og en irsk bouzouki og ukulele selvfølgelig og indisk harmonium, sånn tangent, ja, masse sånn. Som du spiller? Ja. Det er stort sett jeg som spiller det, ja. Man må tenke litt nytt, altså man er jo vant til gitar, så man må jo tenke andre akkorder, men man får det til da, med litt fikling. Bouzouki? Irsk bouzouki, ja. Det er vel egentlig noen irrer som har vært i Hellas på tidlig 70-tallet, og så måtte gjort den, eller den er stemt mer som en mandolin, da. Irsk mandolin. Ok. Og dette har fått sin plass på det nye albumet. Ja, jeg liker veldig godt den litt sånn kjøre lyden av fremmede instrumenter. Det skal bli spennende når dette er ute i fritt tilgjengelig. Ja, det er veldig spent. Ja. Og du skal gjøre noen konserter fremover, Håkon? Fredag så spiller vi på Moss Bibliotek. Det er forstått mer tuftet på det prosjektet har med Inger Hagerup-dikt og sånn, men vi gjør også noe av dette materialet her da. For det kommer jo på fredag, det. Ja, så det blir en slags, det er litt tilfeldigvis en slags release liksom. Men med bare dette stoffet da, skal du rundt med noen musikere? Nei, det skal jeg ikke. Vi blander det inn i Inger Hagerups, blant hennes dikt, finnes mine låter nå. Ja. Sånn sett. Fantastiske dikt. Ja, kjempefine. De fleste kjenner seg igjen i dem, og det er veldig fint å gjøre ute. De er tidløse og treffer folk i dag, selv om de har skrevet for noen år siden. Absolutt. Vi skal runde av den trivelige praten, Håkon, med If I Could Sing. Ja, vi runder av med noe trist. Er det? Trist. Det er en av de gamle låtene jeg fant i kista. Er den sånn. Fra en kassett? Ikke opptaket her. Nei, det skjønner jeg. Men opprinnelig så er den tøftet på noe som får en på kassettet. Jeg hadde glemt låta egentlig, men den er, altså sånn tekstmessig så handler det om en venn av meg som døde ung. Så det er en slags tribute til han, kan jeg vel nesten si, eller en slags, noe sånt. Håkon Ellingsen, takk for at du kom innom. Da er det Moss på fredag. Moss på fredag, fredag. Så har vi hvor det var. Moss bibliotek, ja. Det burde vi kunne finne. Her er If I Could Sing. If I could sing and use my voice, call you back from the beyond, if we could sit.